Velkommen! Som jeg sa i forrige uke, så har vi i Vekora bestemt oss for å dele mer av de tingene vi er gode på. I den sammenheng så har vi skrevet et hefte som dette. 9 tips på hvordan skrive en spesifikasjon til nettside. Mye av grunnen til at vi har gjort det er fordi at mange som kommer til oss vet ikke helt hva de faktisk trenger. Det å plukke opp telefonen til en bilforhandler og si «Hei, jeg trenger en bil, hvor mye koster det?» er ganske fåfengt hvis du ikke vet hvilken type bil du skal ha, hva du har tenkt å bruke den til, hvilket budsjett du har, hvilken farge du vil ha. Altså, det er mange ting man bør tenke gjennom før man kjøper en bil. På samme måte så er det mange ting man bør tenke gjennom før man anskaffer seg en ny nettside. Det vi har tenkt her da, er at nummer 1, introduser selskapet ditt. Hvem er du? Hva holder du på med? Hva er tjenestene du tilbyr kundene dine? Og hvordan kan du hjelpe de potensielle kundene dine å bli enda bedre? Hva er målet med den nye nettsiden? Hvorfor er ikke den gamle nettsiden god nok? Trenger du at den ser bedre ut? Trenger du en annen type funksjonalitet? Hva er grunnen til at man trenger noe nytt? Noen ganger så kan man bare trenge å fornye seg, men det er viktig å få på plass de tingene som forteller hvorfor man trenger noe nytt, da. Så kommer det til det som er det viktigste med hele nettsiden nesten. Brukeren. Hvem er brukeren av nettsiden du har nå i dag? Eller hvem ønsker du at brukeren skal være? Er det eksisterende kunder som trenger å finne ut informasjon som du tilgjengeliggjør for dem? Er det potensielle kunder som ser etter grunner til å bli kunde hos deg? Er det bestillingsfunksjonalitet? Altså, hva er det brukeren trenger å gjøre på siden din som gjør at de får en bedre opplevelse av deg som bedrift, da? Så kommer vi til budsjettet. Ok, se for deg at du går inn til en bilforhandler og spør hvor mye en bil koster. Du kommer helt sikkert å få noen spørsmål om okay, hvilken type bil vil du ha? Er det en Lada, en Mercedes? Hva har du tenkt å bruke den til? Hva vil du ha garanti? Altså, alle disse tingene. Hvis du nekter å si hvor mye penger du har tenkt å bruke på en bil, så kan det godt hende at du får noen som sier 5000 og noen som sier 1 million. Begge deler en bil, men det er 2 helt forskjellige biler. Hvem er konkurrentene dine? Mye av greia med å ta med litt om konkurrentene, at leverandøren da kan se markedsbildet og se de tingene som fungerer hos konkurrentene dine, og hva som er dårlig hos de, og ikke ta det med seg videre. Så kommer vi til teknisk spesifikasjon. Hvilke ting er det man faktisk trenger å ha med? Trenger du bank-ID? Trenger du betaling med VIPs? Skal det snakke med et kunderegister? Skal det snakke med lagerstyringssystemet ditt? Altså, hvilke tekniske spesifikasjoner trenger nettsiden faktisk å gjøre? Skal man ha et glorifisert visitkort på nett der det står firmanavn og telefonnummer, så har man mest sannsynlig ikke så veldig store tekniske spesifikasjoner, men hvis det skal snakke med et medlemsregister, et lager og et logistikksystem, så er det desto flere behov der, da. Hovedtips egentlig. Smak er på mange måter som en rumpe. Den er delt, og alle har en. Så kommer vi til innhold. Gode sider er helt avhengig av godt innhold. Gode bilder og god tekst er det som tar en god nettside til en kjempegod nettside. Og har du god video, så kan det virkelig sette prikken over i-en. Men, Hallgeir, tenker du nå, jeg vet fortsatt ikke helt hva jeg skal ha. Og da kan jeg si, ta det helt med ro, det finnes en løsning. Finn en leverandør, gjerne meg, men gjerne også noen andre. Ta et forprosjekt hvor du går igjennom disse tingene som vi har snakket om nå, og se hva er det faktisk du trenger, og hvordan kan det best mulig benyttes. Finn noen som kan være ærlig med deg på de tingene, og som kan være en sparringspartner, ikke bare en ja-person som sier ja til alt. Og finn noen du kan på en måte kommunisere med, ta en prat sammen med og finne ut av hva er det du har som er positivt, og så få det på en måte ned på papiret og finne ut hva er det egentlig vi skal ha her. Så, hovedpoenget vårt, som jeg sa i forrige ukes vlogg, så sa jeg at vi ønsker å dele av vår kompetanse.
Så hvis du trykker enten her oppe eller her nede, litt avhengig av hvor du ser denne her sånn, så kan du laste ned guiden gratis, eller du kan sende meg en melding, og så kan jeg komme og levere den til deg, eller sende den til deg i posten. Så ta kontakt, så snakkes vi.